Det jeg kan gjøre da, det jeg kan gjøre sånn her sånn. Ok, fem nå. Det her sånn, det blir bare episk. Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norrvind, og i dag så er vi tilbake på Hypixel, som dere sikkert kan se. Vi er tilbake med Skywars på kanalen. Det har vært en liten stund siden nå, og jeg er bare klappet og klart og klar for å spille Skywars. Så vi bare tar og hopper inn i en solo-match, vi tar og spiller insane mode, og så kjører vi på med en eneste gang. Det har vært lenge siden nå, jeg har savnet Skywars selv, så nå starter vi å kjøre på med pronto. Ok, skal vi se her nå. På med trebue. Herlig. Det takker jeg nei til. Den siste her også, med en del andre ting. Ja, vi får ganske mye bra ting, vi gjør det. Så se, nå ser jeg, kanskje jeg skal ta og komme over her, i stedet for å gå rett over til øya i mitt da. Skal vi se her nå. Er det noen som egentlig har spawnet her? Nei, det er kanskje litt noen som ikke har... Jo, han har kanskje kommet seg over på andre siden. Ja, ok. Skal vi se hva vi trenger nå. Vi trenger den der. Poison, det kan godt å ha. Så har vi noen andre diverse ting også. Vi bare kjører på, vi. Kjører ut som den andre fyren som egentlig er her også. Au. Ok, han har 10 liv igjen, han har veldig liv igjen. Og så bare, han bare gikk rett ned. Han gikk bare rett ned. Ja, det går fint. Kanskje ikke så veldig bra strategisk, men det funker i hvert fall for min del. Skytter vi noen her også. Herlig, for å bli kvitt spiller han kjempefort her. Så hvis vi kommer oss over her nå. Der. Jeg har prøvd trebue. Hvem er det som går ut? Ok, skal vi se, kan vi kaste poison på han og stikke. Nå har vi en. Han her har noe bra chestplate, skjønner dere. Ja, det skjønner jeg til, Søren nå. Nei, ikke dø. Søren, nei, au. Ikke, nei, glem det. Å, herregud, spring, Fredrik, spring. Nå mistet jeg fart her. Skal vi se nå. Nei, så skyter meg akkurat der. Å, shit. Å, han er sånn her. Han er så nærme. Der, sånn, herlig. Nå kan vi være fast litt lenger underfra han. Skal vi se, nå ble han i en fight med en annen. Vi fikk ikke noe sånn annen ting. Nei, vi fikk ingenting fra den andre. Han hadde en ganske bra chestplate, som den andre jeg sikkert fikk nå. Oi, shit, han så meg. Skal vi se nå, nå bare gjemmer vi oss her. Hvis han går opp der, så går vi ned trappa, ned stigen. Hva skjer nå? Sånn, herlig, nå stikker vi. I'm out. I'm not doing this anymore. Ok, nå stikker vi, ok. Ja, nå stikker vi. Sånn, jeg vet ikke hvor egentlig jeg skal hen, men jeg så han ikke etter meg. Han er her, vet jeg. Skal vi se, det er ikke akkurat jeg skal ta og så skyte den ut, jeg mener. For jeg har jo tingene som jeg mente. Ok, ja. For jeg mener at han her har mye bedre chestplate enn meg også. Så det er, altså, jeg vet ikke om jeg har, og kan si at jeg har en liten sjanse på alt her. Oi. Skal vi se nå. Kom igjen, slå han ut. Det funker ikke. Han fikk så mange mer slag enn meg enn jeg fikk på han. Nei, så kommer han inn der. Hvorfor gjør han det? Det der var teit, ass. Det der var superteit. Nei, hvorfor det er så teit? Åh, det der var kjempeteit. Nei. Ok, men vi bare kjører på, vi bare tar en ny match, vi gjør det. Skal vi se, er det egentlig mye lys her? Ja, slit nå det. Uansett, vi kjører på med en ny match. Den her skal vi i hvert fall vinne. Det blir målet mitt nå. Ok, for en del andre kule ting. Har vi noen andre, skal vi se her nå. Supert. Litt mer forskjellige kistene. Det er ikke akkurat det samme hele tiden. Snøballer. Ja, det var langt unna for han der. Hvis jeg nå tar og kommer meg over den øya her i midten. Wopp. Skal vi se her nå, sånn ikke han andre fyren her nå prøver seg på det samme. Kan godt være at den gjør det. Fire resistance, det kan være godt å ha her. Tar vi den her nå. Der vet du, noen lav, noen lav. Noen lav, herlig, fikk den ut, vi tok den ut. Supert, regeneration, det er lurt å ha, i hvert fall her. Vi må ha bedre ting og protection. Der, TNT, mer TNT, friden stil. Snøballer og speed, det kan gå ganske godt med. Rectal protection, chestplate, ja. Nei, shit, den skal ikke av. Der. Ok, jeg har hørt han ikke, jeg har hørt den. Nei, hva han driver med han her da? Ha det bra. Skal vi se nå, så jeg vil prøve på noe annet lurt her nå. Sånn at jeg ser, altså, hallo, du kan ikke lure meg på det der, kompis. Hvor er den vært av? Kanskje han lurte meg. Nei, se det jeg ser, han kan ikke lure meg her. Oi. Hihihihi. Det jeg kan gjøre da, det jeg kan gjøre sånn her sånn. Ok, fem nå, det her sånn at det blir bare episk. Det her sånn at det blir så episk, åh herregud. Ja, kom igjen, han står inn i lava nå, nei herregud, nei. Åh nei, så datt ned, åh går bra, åh herregud, går bra. Åh, det der var hysterisk. Det der var kjempebra. Ok, nå er det en spiller igjen. Vi har egentlig alt det beste, skal jeg si. Jeg kan ta en anvil her, jeg skal få takke meg litt ekstra. Nå kommer jo han her andre spilleren nå. Han er klar for å fighte han her. Nei. Oi, shit, au. Ikke ta meg. Spar meg, au. Spar meg, vær snill. Ja, ta det blir nei, det var poison, ja, ok. Da må jeg ta den fort som Fino. For nå var nesten som han vant. Eller det var ikke nesten da, men i alle fall, vi vant det. Supert, gir oss en liten klapp for det der. Herlig, vi tar og spiller igjen, vi tar og gjør det. Alright, så da er vi tilbake på det her sopplandet her. Eller på soppverdenen her, som vi har spilt en del på før også. Insane mode, vi bare kjører på, vi bare kneller på, som andre sier. Men vi gjør det i hvert fall det. Chestplate, herlig. Og vi får påv3-bue igjen. Jeg føler at vi får ganske mye påv3 for tida. Men det klager ikke jeg på altså. Skal vi se, nei, ikke kom deg over. Oi, herregud, hvor kjapp han der var. Han der var lett på foten. Skal vi se, det der går det så ikke, kompis. Det der går ikke, jeg tar deg ut. Det der går ikke. For nå skal jeg i hvert fall vite midten. Det ser ut som det har vært noen her da. Det så i hvert fall ut som det var en kiste som ikke var her. Oi, protection 9, supert. Der, 6, 7, gjør ikke så veldig mye forskjell. Men nå har vi i alle fall midten da. Vi har på over 3-bue, vi har muligheten til å ta ut de fleste personene. 11 HP, 6. Åh, herlig, han tok vi ut, supert. Nå bare pass på så det ikke kommer noen bak meg, for da er jeg egentlig 1,6 hoppe. Ja da, 2 kills bare på grunn av oss å skyte her med pillebue. Herlig. Det er så herlig. Det er et ganske stort map da. Det er det. Oi, shit, der kommer det igjen allerede. Ta minutt. 7, 6, herlig. Supert, han klarte ikke å ta meg ut ass. Det var bare å glemme. Hva har han her? Sharpness 2, ok. Her var ikke et så veldig bra sverd. Det var ikke det. Vi trenger en annen boots da. Gjør vi. Det her var ikke så jeg vil ikke ha iron, jeg vil ha diamant. Because I'm the king of this match right now, ok? I'm the king of this match. Der, speed 2. Cooked seek. Ta med det. Ta med alt sammen jeg får greie på. over 3, speed, regeneration der. Da tenker jeg egentlig at vi er ganske sterkt. Det er 2 spillere igjen, inkludert meg. Her kommer igjen en. Kjem til meg, blir servert på gullfat, liksom. Nå klarer ikke han seg, vet du. Han jeg klarer ikke seg. Nei. Ha det bra. Det var, hvem var det der? The Fire... Hva skal vi se? The Fire Gaming YouTube. Oi, der var andre plutselig. Plutselig kom en andre her. Helt uventet. Sett vann på fyr, hvis du klarte det. Da kom ikke videre. Ok, ta bringen og røysen her også. Tutene her sånn, det gjør så veldig mye skade egentlig. Skal vi se, vil du ha refill eller hva ønsker du? Jeg skal prøve å ikke bruke sverd i gangen her. Jeg skal prøve å ikke bruke sverd. Jeg skal bare prøve å bruke andre ting. Ja, ok, det her er... Oi, han flyr da! Han flyr jo! Han flyr! Nei! Han flyr jo! Ok, first time using hacks, kanskje? Kom igjen, kom igjen! Ett liv igjen! Herregud, hva er det her for noe? Hva var det der for noe? Hva var det der for noe? Det der var jo hysterisk! What? Det var sånn, first time using hacks, eller kanskje? Åh, herregud, hvor artig. Nei, vet du, vi kjører på med ny match. Det her blir bare artig, mer spennende hver eneste gang. Den her, folkens, hør nå. Den her, folkens, den her matchen her, den skal vi vinne. Vi skal vinne matchen her. Ok, nå bare innstiller meg bare for at den her matchen, den skal vi vinne. Har vi en der, ja, men han der klarer ikke å komme seg over. Oi. Der. Han klarer bare ikke det. Jeg fikk en lagback da. Det gjorde han, så han kom tilbake igjen liksom. Ok, sånn. Jeg lurer på om jeg skal gå over her og sjekke hva han andre han hadde. Siden han bare gikk ut midt med en eneste gang. Han hadde, han kunne fått et bra sverd da. Han kunne fått en bra bue. Veldig mye han går glipp av her altså. Iron boots, trengte jeg, men chestplate trenger jeg. Og i hvert fall lavbøtte. Lavbøtte, det kunne han ha brukt mot meg for eksempel. Men det gjorde han ikke. Så han var så fokusert med å komme seg over til midten her. Der. Og så kjører vi jo på. Nå skal vi jo til midten, nå skal vi jo fighte. Poison her. Han bygger seg rett opp. Rett opp og tar det som er der. Vi bygger sikkert akkurat rett opp vi. Det er dødt. Ja da, herlig. Vi fikk ut han. Kjører vi jo på over her. Jeg vet ikke helt hva som, hvordan strategi det her er egentlig. 5, 4, 3, 2, 1, der, akkurat over. Ja, fikk ikke så veldig mye bra her da, gjorde ikke det, var ikke så mye å skryte av. Poison, kan vi bruke det? Skal vi se, hvor skal vi ta og bruke den da? Oi, nå får vi begge poison da. Nei. Shit, ok. Jeg fikk ut. Jeg tør ikke mer nå. Jeg fikk ut. Jeg gjør det, jeg fikk ut. Vi skulle kanskje ta den likevel. Kanskje prøvd på det i hvert fall. Han går rundt her og tuller da. Han gjør jo det. Vi skal prøve å komme og ta han etterpå her nå. Han har blokka for her. Han er sikkert blokka for her også. Ante meg. Han vet at det kommer ikke. Da er det ikke noe... Det er ikke noe sånn big cries, eller det er ikke noe sånn... Sånn skikkelig godt hvis vi gjør det, når han vet at du kommer. For nå trenger jeg mat. Det har jeg faktisk. Oi, der er du. Halla. Mer spørsmålet er jo egentlig om hvor masse piler igjen, er det 15 piler igjen? Hold det, ja. 14 opp igjen har han. Han har 14 oppe. Jeg tror jeg skal klare å komme opp ved hjelp av meg her. Nei, ok. Han er feg da. Han er da. Han er strategisk, kanskje blir å se. Oi, herlig. Får vi noe annet fett da, kanskje? Ja, fikk ikke så mye kult da. Som for eksempel noe andre. Men i alle fall, vi har muligheten til å hoppe over her og komme oss til de kistene som har vært refillet. Så kanskje det ligger noe annet kult på kistene her. Som for eksempel TNT. Jeg digger å bruke det TNT, altså. Det er bare meg og han igjen da. Det er 2 igjen, og det er 5 minutter til matchen er ferdig. Dette er avgjørende. Dette er egentlig veldig avgjørende. Vi får bare ta TNT-en her, og så... Siden vi kan jo gå over den. Her har vi... Oi. Se her, ja. Se her. Altså, nå har jeg bare mer og mer lyst til å bruke TNT, altså. Se her. Ja, vet du, ok, 5 nå. Nei, ok, det gikk ikke. Det gikk det. Sånn. Ser du ikke hva jeg gjør? Jeg sender ned TNT. Det er som en bombe. Oi, shit, nå kommer jeg selv der da. Det var ikke mulig. Ok, men jeg har fire resistance da, tror jeg. Nei, jeg har observation her da. Så det funket jo da. Eller det funket ikke sånn sett, men det liksom det funket å sende TNT. Men vet ikke jeg helt hvor den varta da. Han er her, og står og venter på meg, den her luringen her. Den luringen står og venter på meg. Kom igjen, kom igjen. 5,5 opp igjen. 5,5 opp igjen, kom igjen, kom igjen, 4,4, kom igjen, 4,1. Spis den her. Kom igjen da, kom igjen. 4,4. Kom igjen, nå litt igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Han har ikke sjans, han har ikke sjans. Det der er GG, jeg skrev GG jeg også. Det der var GG, det der var virkelig GG. Det var egentlig ganske artig der, det synes jeg egentlig var superartig selv. Så da, vet du... Da må jeg ta og si tusen hjertelig takk for å så på videoen her. Ta gjerne og så klikke en tommel opp. Det har vært superkult om du kunne gjort. Det har vært veldig hyggelig i alle fall. Støtta meg veldig masse. Hjelp meg til motivasjonen min. Ta gjerne og kommenter hva synes du så. Kommenter gjerne hva du ønsker å ha mer på kanalen. Hva du ønsker å se mer av fremover også. Så får jeg be deg om å følge meg på Facebook, for det her er ganske aktiv. Det legger jeg ut hver dag når jeg legger ut video. Så hvis du er en person som er ganske aktiv på Facebook, er veldig mye innom, eller kanskje av og til, du kommer til å merke at i alle fall at jeg har hatt en post hver dag på den dagen jeg legger ut en video. Så vil jeg også være med å følge meg på Twitter, Instagram og Snapchat. Du finner også linker i beskrivelsen, så får du ha en riktig god dag videre. Du får kose deg, du får det. Så snakkes vi i morgen i alle fall med en ny video, ok? Ha det bra!